bare flott å si du ser så fresh ut i dag. Det sånn, I dag kunne du lurt meg som bare rakkeren altså, du alltid sett bra ut, men nå ser du ser klar ut, hvis du skjønner hva jeg mener. Det godt å høre. Ja. Fortell litt om hva du har på deg, fordi du har utrolig stilig antrukket I dag. Du, jeg har bare rett på meg en t-skjorte fra det en Adidas t-skjorte. Ja vel. Og så det en jakke fra Akne, eller dressjakke fra Akne, og så en vanlig jeans. Så gøy at du tilbake nå. Det har vært stille fra deg en stund nå. På en måte, men samtidig ikke. Du har hatt nok å gjøre, har jeg sett på bloggen din. Ja, nok å gjøre, men stille utad. Og det tror jeg har vært veldig greit, både for begge parter, holdt jeg på å si. For publikum og for meg. Så det har vært deilig å ha fått en liten pause fra det, på en måte, som det styret som har vært, da. Mm. Så, men nå har vi fått jobba litt med det ene og det andre og utforska litt, og det gøy. Ja, utforska, fordi at plateselskapet ditt, da jeg brukte intervjuet med deg, så fortalte jeg at ja, greit, du får vente på låta, så får du høre den. Og så får du se for at du kommer til å bli overraska. Jeg tenkte, ok, kjedende var dette her for noe. Og så kommer det jo, vi skal snart høre låta di selvfølgelig, men så kommer det jo noe helt annet enn jeg hadde ventet. Ja. Og det er noe helt annet, jeg tror det en del lyttere som også kommer til å få seg en liten opplevelse nå, for å være ærlig. Ja, ja, helt klart, altså det gjorde mor og faren min nå, liksom, det var... folk har sikkert regnet med at det skal bli Josh Groban. Ja, aktig. Det var det han hadde ventet, altså. Ja. Ikke for å være forutinntatt, altså, men... Nei, men det, og det var jo kanskje det som hadde på en måte vært det letteste å gjøre også, når vi skulle lage en plate. Så det kanskje vært det letteste å gjøre, å bare smelle på masse sånne svisker og kjøre safe, da, for å si det på den måten. Men så sa jeg da at jeg har ikke lyst til å stå bare rett opp og ned, og hvis jeg skal gjøre en konsert eller en turné med den skiva, så har jeg ikke lyst til å bare stå rett opp og ned og synge. Nei. Jeg har lyst til å leke litt og hoppe litt rundt på scenen og sånt. Ja, for du jo en gladgutt, så det ikke noe tvil om det, liksom. En sånn liten tiggergutt, egentlig. Jeg så jo smilet ditt bare 6 kvartaler nede på lokalet vårt da du kom her I dag. Så. Men, nei, så det klart at jeg har med et par sånne svisker, da. Ja. Fordi, grunnen det jo både fordi at det hører med, og fordi at Diana Warren, som en av verdens beste låtskrivere, som har da skrevet 2 låter til meg, som jeg fikk tilsendt, og da var det på en måte sånn at jeg kunne ikke si nei, du, dessverre, jeg gidder ikke å låne dine. Det liksom, det blir feil, da. Ja, ikke sant? Men nå avslør for lytterne da, før vi skal spille låta, hva det du har eksperimentert med, og hva ble resultatet? Vi beveger oss inn i Michael Bublé-land, type jazzy, hva skal jeg si, glajazz. Moderne glajazz. Ja, det faktisk et veldig godt uttrykk til, altså. Men nå får dømme selv. Vi får høre hva de synes. Jeg har lyst til å trykke play nå, jeg skal bare gjør det, og så setter vi I gang. Introduser låta deg selv. Dette Didrik Solli Tangen med Best Kept Secret. Did you know that no matter what state I'm in, it always puts a smile on my face. It doesn't matter how long it's been. There are thoughts you don't want to erase. No need to put them all in a frame. To keep them safe, you're the best kept secret that I ever had. Whatever you do, wherever you are, you're the best kept secret that I ever had. Keeping you close to my heart. And if I never should see, we were lost, and still, from time to time, I think about it, and still I'm shook by the thought you were hot. And if I
Nye singlen til Didrik Solli Tangen på P4. Låter fresh, Didrik. Du fremførte den her på TV her om dagen, og når man har vært borte en stund og kommer tilbake og skal fremføre dette for en hel nasjon både på TV og radio, hva går gjennom hodet ditt da? Nei, vet du hva? Jeg tenkte egentlig ikke så veldig mye på det. Det eneste jeg tenkte på der, det var å klare de få dansetrinna som jeg hadde lagt inn i midten der. Fordi at det var virkelig et... det var en utfordring, altså. Utrolig, altså. Nei, det var... Så jeg var utrolig... Hva skal jeg si? Etter at jeg gjorde de dansetrinna, så ser jeg bare meg selv på TV, så ser jeg, å, nå det virkelig ekstase, liksom, og bare... Du koser deg, liksom. Ja, ja, ja. Det var jo... Det også var jo en sånn slags, hva skal jeg si, idemildring, da, på hvordan skal vi på en måte få dette til å se ut så morsomt som det er. Dere har det, ja. Mm. Så jeg sa det at vi må ha masse barn som leker og danser og har det gøy, og så at vi på en måte... at det blir mer og mer da. Så det begynte jo med bare meg og Tine på scenen, og så kommer det inn noen barn som hopper og danser, og litt ballong og litt sånn, og så var jeg nede i salen, og så kom det opp masse barn på scenen som danset, og her, så det var en kjempegøy opplevelse. Hva har fansen skrevet til deg det siste? Det har vært litt forskjellig. Folk er veldig positive til den låta. De har, på Facebook-siden min, så har det vært veldig mye sånne tilbakemeldinger på at Åh, jeg elsker den nye låta og sånn, men det er klart, det er jo litt sånn, kan jo hende at dem hadde gjort det uansett. Ja, jeg vet ikke, sånn som musikkmarkedet er nå, for å være helt ærlig. Men la oss snakke om kommende plata di da. Når kommer den, og hva skjer? Det blir jo plateslipp i november. Ja. Og jeg er litt usikker på hvordan, altså det kommer litt an på hvordan den låta gjør det nå. Men jeg håper jo selvfølgelig at den gjør det bra, og da får vi se om det blir enda en singleslipp før platta kommer, eller ikke. Men hvis den ikke gjør det bra, så kan jeg love deg at den plata, den kommer til å være full med masse fint, altså. Så jeg er ikke bekymret da, hvis det ikke skulle gå så bra. Jeg liker holdningen, altså. Dette her liker jeg. Du har tro på det. Det skjønner jeg. Ja, men det har vært så mye frem og tilbake nå, og det er så mange flinke folk som har vært med på den skiva nå. Det er så mange som har vært med og meldt interesse for å bli med. Og det synes jeg er så fint, at folk er villige til å samarbeide, og folk er generøse med det å gi bort sanger og si at dette tror jeg du kan gjøre bra. Og det er så fint, og da gir det meg på en måte den... hva skal jeg si, det overskuddet til å gjøre det da. En sånn massesuggesjon altså, man rør. Ja. Og alle bare, ja, vi har tro på dette her. Nei, men det er veldig godt altså, det gjør meg veldig glad også å vite at du har tro på det, og det kan jeg se i øynene dine faktisk at du har, så dette her blir veldig bra. Da ønsker jeg lykke til med plateslipp i november, og så får vi krysse fingrene for at dette her går bra. Bare